for deltakelsen i denne diskusjonen og engasjementet som så mange representanter har utvist. Jeg er enig med representanten Ropstad i at denne diskusjonen handler om å verdsette ulikhetene i skolen. Altså det at man har ulike innfallsvinkler, ulike erfaringsbakgrunner, og ja, at man kanskje også har litt ulikt potensial. Noen lærer raskere enn det andre gjør. Og at man skal bygge opp både under de som strever med læringen, men ikke minst også de som har gode faglige forutsetninger for det. Jeg opplever også at denne diskusjonen illustrerer et ideologisk skille mellom oss i regjeringsposisjon og partiene på høyresiden i spørsmålet om hva vi mener gir best læringsutbytte. De rødgrønne partiene er klare på at det er fellesskolen, og vi har støtte i forskningen på det. Mens Høyre og Fremskrittspartiet insisterer utifra en rent ideologisk begrunnelse at flere segregerte tilbud vil være klokt. Det er ikke så lenge siden vi diskuterte i denne salen Fremskrittspartiet sitt forslag om å opprette 4 elitegymnas i realfag. Og selv om Høyre ikke støtter dette, så står det tydelig i programmet deres at de vil opprette spesialiserte videregående skoler etter mønster av toppidrettsgymnasene. Og det var jo også noe som representanten Aspaker omtalte selv fra talerstolen i sitt innlegg. President, det er en prinsipiell og viktig forskjell på om man satser på fellesskolen for å løfte alle elevene, eller om man vil åpne døra for segregerte skoletilbud. Vi vil gjøre det første, og vi er av den oppfatning at det vil være best for alle elevene. Kunnskapspolitikk må være kunnskapsbasert. John Hattie har vært sitert fra talerstolen tidligere. Jeg vil også sitere skoleforskeren Joe Bowler. Hun har sett på matematikkutviklingen til 700 amerikanske tenåringer i 4 år. Og den viste at elevene som gikk i blandede grupper, de oppnådde bedre resultater enn elevene som gikk i grupper der alle elevene lå på det samme faglige nivået. Og faktisk så viste det seg at den gruppen elever som oppnådde best resultater i denne studien, det var der man var satt sammen av elever på ulike nivåer som fikk ansvar for å hjelpe hverandre i læringsarbeidet. Og for oss alle som er opptatt av at også de faglig sterke elevene, eller de toppmotiverte elevene, skal fortsette å utvikle seg og utvikle sitt potensial, så tror jeg det er fornuftig, president, å konkludere med at fellesskolen trenger gode venner og gode kritikere. Neste